Ever since I heard the howling wind, I didn't need to go where a Bible went. But then you know your gift seemed heaven sent. Just lead me to a color bed, that's the theme. Don't know how you hold the scene, but you're free now. Yeah, I was never sure how much of you I can let heal, and I'm free now. Won't you settle down, baby? Here, love has been heavenly. It's definitely love. Why you don't carry other name? I've just been up here for goddamn years. Can you see now? Filling up holes with goddamn. Det der var et øyeblikk. Sånne sjeldne øyeblikk som kommer og bare tar en inn. Det gjorde du så inn i granskeven bra. Takk. Hva heter du? Jeg heter Mina. Hei. Jeg følte at du sang rett i meg. Det at når man kan røre noen med den formidlingen som du gjorde der, for det der var formidling av høy klasse. Det var det virkelig. Så i alle dager, tusen takk. Tusen takk. Ja. Det der er noe av det råeste jeg opplevde i den stolen her. Det var helt... Jeg håper bare at du kan ta målløsheten min til betraktning, fordi jeg pleier å skravle ganske mye. Men akkurat nå har jeg klart å si veldig lite, og det er kun fordi jeg er bergtatt. Den formidlingsevnen kan ikke, den går ingen hen forbi, så det går ikke an å gi fra seg deg til noen av de, selv om de sitter og trykker i stykker en knapp, eller... Og du vet, Lene er genuin, og hun gråter når hun gråter, men nei, du får det ikke gratis. Som du sikkert har merket, så er vi over gjennomsnitt interessert i å jobbe med det. Oi, oi. Vi må hoppe i det, vi må rett og slett spørre deg. Hvem av oss du vil jobbe med? Det var et godt spørsmål.